Anita Svenheim og bak kamera har vi Bård Drange. God dag. Og vi skal gjennom disse videobloggene vise dere forskjellige sider av det å bo i Ryfylke. Og innførst i videobloggen så skal vi vise dere hva ungdommene mener om Ryfylke. Naturen rundt oss. Fjorden. Tradisjoner. Regn og vann. Men er dette helst en del av ungdommene sitt Ryfylke? Det må vi gå og finne ut av. Kultur, sulaslåging og fisking. Mitt Ryfylke er lange bussturer. Mitt Ryfylke er engasjement, nabofellesskap, kultur og natur. For å forklare litt bedre hva det er vi mener, så har vi funnet fram denne fruktskåla her. Og da sier vi at dette her, det er Ryfylke. Og da har vi her et eple, og da er det Erik fra Hjelmeland. Vi har en mandarin her, og det er Mari fra Sauda. Og vi har en pære her, som er Per fra Bråtveit. Og alle de er jo veldig forskjellige. Men hvis vi tar det opp i fruktskåla her igjen, så utgjør jo de til sammen Ryfylke. Og oppfatning, eller hvordan de oppfatter Ryfylke, vil jo være forskjellig fra hvor de bor og hva interesser de har. Og derfor er det ikke mulig for en mann å sitte i Oslo på en kontor og si hva virkeligheten her i Ryfylke er. For sannheten er at det finnes ingen virkelighet, bare forskjellige oppfatninger av han.